Denne debatten dreier seg delvis om konkurranseutsettingsvedtaket som skjedde i 2000 med virkning fra 2003. Det gir denne rapporten fra Riksrevisjonen intet grunnlag for å konkludere på. Jeg registrerer altså at den nå sittende statsråd heller ikke har gjort det, hverken i debatten eller under høringen. Så kan man selvfølgelig si at denne rapporten inneholder en kritikk av Vegvesenets evne til å følge opp egne funksjonskontrakter, både å kontrollere dem og nivå på tilbakemeldinger. Det er riktig. Men det foreligger ingen sammenlignbar analyse av hvordan veivedlikeholdet var før 2003. Og når man her siterer fra lobbyorganisasjoner som sier at det er verre å levere til entreprenører, altså de som nå får kontrakter, enn til det gamle Statens vegvesen, så er jo det en uttalelse som i beste fall har dobbeltbunn. For verre å levere, ja, da kan man jo bruke det uttrykket som er brukt tidligere i debatten, den som intet gjør for å følge opp kontrakten, vi vil oppleve det å bli pålagt å følge opp kontrakten som en forverring. Men det er jo for brukerne av veiene selvfølgelig en forbedring. Så det at det er blitt verre etter konkurranseutsetting, det er et uttrykk man ikke kan bruke som bevis for noe som helst. Dessuten så synes jeg nok at når departementet har bestilt en analyse av situasjonen etter konkurranseutsetting og hvilke virkninger de har gitt, så synes jeg i og for seg vi skal ha tålmodighet for å vente til rapporten foreligger, og det dreier seg om, så vidt jeg kan se, en par-tre uker, knappe det, til rapporten foreligger. Så får man jo grunnlag for å vurdere det. Jeg ser også at en del har sagt at etter at dette ble satt ut på anbud, så har prisene økt. Ja, men det har det da gjort også i hele kongeriket. På hele samferdselssektoren har prisene økt kolossalt. Det hadde jo sammenheng at man på det tidspunkt befant seg på toppen av en høykonjunktur, og vi hadde oljepriser som gjorde asfaltprisene enormt høye, og den daværende statsråd stod jo her i salen og måtte forsvare at hun fikk stadig mindre kilometer asfalt for pengene som ble bevilget, fordi prisen var høy. Så det er jo ikke noe bevis på at konkurranseutsetting virker eller ikke virker. Det er et bevis på at i høykonjunkturer så øker prisene. Og hvis SV trenger en debatt om dette for å skjønne det, så er debatten ikke bortkastet.